inn og ut. Og jeg heter Reidar. Og jeg heter Knud. Ikke sakte. Ikke fort. Men svart transport. Den ene holder rattet. Den andre passer tida. Det meg som kjører. Og jeg sitter på sida. Ikke sakte. Ikke fort. Men svart transport. Vi kjører på alt mulig vi ikke vet det er. Men han har papiret. Vennesla transport. Du kan jo ikke ligge på siden.